Halloen du, sjekk her. Tenk at du kjører bil. Veien er fin, og du skulle bli fristet til å kjøre for fort. Eller tenk at du skulle være så dum at du kjørte etter at du hadde drukket. Og så tenk på at sjansen for at du eller andre får liv ødelagt eller dør i trafikken øker drastisk om du driter deg ut på dette. Liten fartsøke eller litt alkohol har store konsekvenser. Seriøst, ikke kjør for fort. Ikke kjør i rus. Bare ikke gjør det.